Vold i Burundi har tvunget hundretusener av mennesker til å flykte fra hjemmene sine siden presidentvalget i 2015. Mange av disse har søkt trygghet i flyktningeleire satt opp i nabolandene. Dette er leiren Nduta, en av de tre leirene i Tanzania hvor det bor burundiske flyktninger. Jeg heter Aline Yonsaba. Jeg 21 år og kom hit fra Bujumbura i Burundi. Jeg har bodd her i Nduta-leiren i 2 måneder. Livet mitt ble påvirket av volden i Burundi, blant annet fordi jeg måtte gå langs veiene for å komme til jobb, og veiene var ofte stengt. Blir du stoppet på gaten, kan du bestemme seg for at du er en demonstrant. Og hvis du ikke dukker opp på jobb 3 ganger på en uke, mister du jobben. Du ender opp med å bli arbeidsledig og ikke kunne betale for mat. Og selv om du klarer å få tak i litt penger, kan du ikke kjøpe det du har behov for, fordi alle butikkene er stengte. Folk som krysset gaten satte livet på spill. Du pleide å si, kom igjen, vi er allerede døde. Du må velge mellom liv og døden. Da jeg kom til leiren for første gang, hadde jeg det ikke bra. Jeg hadde et rart nytt liv foran meg. Jeg var i skogen, og jeg kjente ingen. Det er vanskelig å leve her, siden jeg ikke har jobb. Og selv om jeg kunne få tak i litt penger, får jeg ikke tillatelse til å dra inn til byen. Teltet mitt lekker. Når det regner om natten, våkner vi og må sitte og sove videre. Jeg klarte ikke å få med meg noe, da vi drar fra Burundi, bortsett fra klærne jeg hadde på meg, og 2 laken til å dekke meg med om natten. Jeg lurer mange ting blir igjen. Et hus, et skap. Jeg leide huset, men det virker som det fortsatt er mitt. Men det verste er at jeg også forlot noe annet i Burundi. Sønnen min. Jeg hadde bodd sammen med faren til sønnen min, men familien hans mislikte forholdet vårt. De sa han ikke kunne bo med en tutsi, siden han var hutu. De ville at han skulle gifte seg med en hutu-jente. Det var et problem med etnisitet som var vanskelig for meg. Vi mistet hverandre før kampene startet i byen der vi bodde, og han hadde sønnen vår. En dag dro jeg til politistasjonen i leiren for å lade telefonen min og møtte noen kvinner der. Da møtte jeg Arns på 17 år, som så veldig trist ut. Hun var syk, og jeg spurte hva som var galt. De andre kvinnene sa at de hadde forlatt Burundi uten å bli registrert. De ventet nå på å bli sendt tilbake for registrering. Arns var veldig syk av malaria, og jeg syntes synd på henne, fordi hun og de andre kvinnene måtte tilbringe natten i et flermannstelt. Jeg sa til dem at de kunne komme til teltet mitt etter registreringen. Da de var tilbake, ringte de meg, og jeg dro for å hente dem. Vi har bodd sammen i 2 uker nå. Arns? Ja? Hvordan kom du til denne leiren? Det var ikke lett. Jeg reiste gjennom mange steder først. Vi dro både nordover og sørover. Vi gikk. Og iblant fikk vi skyss. Det er en lang historie. Arns fortalte meg at hun hadde bodd sammen med faren sin og lillesøsteren på 3 år. Men en dag ble faren hennes drept. De som hadde drept faren hennes forsøkte å få tak i henne også, så hun flyktet til onkelen sin. De 2 forlot hjemmet sitt og kom hit til denne leiren. Hun har mye å tenke på. Hun tenker på livet sitt her i leiren. Hun tenker på hvordan livet hennes var, og alt familien hennes hadde før.
og på hvordan faren hennes ble drept. Jeg finner henne ofte gråtende, og jeg føler med henne. Hva følte du etter første gangen vi møttes? Du gjorde noe verdifullt for oss. Du tok vare på oss, og du ga oss det vi trengte. Jeg var også veldig glad for å møte deg. Jeg kunne ikke la deg dra til de store masseteltene. Vet du hvordan jeg møtte Frøysa? Nei, hvordan møtte du henne? En dag kom jeg gående fra politistasjonen i Skumringen, og jeg møtte på noen av mine venner og naboer. Det var borte ved det huset der. De sa til meg, Aline, siden du er vår venn, vi har dette barnet som heter Frazia. Hun er foreldreløs, og hun flykter fra Burundi alene. Jeg svarte, hvor bor hun hvis hun flyttet alene? Hun bor hos oss, svarte de. Siden vi har så mange barn selv, har vi ikke plass nok. Kunne du hjulpet oss med å la henne bo hos deg? Jeg har et godt hjerte. Dessuten ble jeg også oppdratt av andre. Etter at foreldrene mine døde, så jeg sa ja. Jeg sa, jeg er foreldreløs, og hun er foreldreløs. Jeg vil ta malene, og vi deler den maten jeg har.